다행이다. 믿게 부셨지. 와. Ja, men Lisa, hva synes du om dykket? Det var kjempebra! Det er bra. Du har god sikt! Ja, du er i form. Jeg er i form. Ja, det er bra. Altid i form. Yes. Det ser jo ikke lite teit ut da. Herregud, det er stikk! Og så er drakta de helt skvist liksom. Ingenting luft. Det er bra.